Jeg vil gå til SMS-ene som Pål André Helland sender Kåre og Erik 19. og 20. juli etter sparkingen. Vi går til da Kåres utdrag, side 413. For det ble først lagt fram en slik utskrift, og jeg bare dokumenterer den. Her er det fra dato 19. juli, det fra Pål André Helland til Kåre Ingebrigtsen. Hei Kåre, først og fremst, tusen hjertelig takk for absolutt alt. Jeg forstår ingenting. Har du sluttet av egen fri vilje? Spørsmålstegn. I så fall så er det sikkert en veldig god grunn å respektere. Om du har fått fyken, så er det en skandale uten sidestykke, hvilket jeg ikke fatter. Slik som jeg har oppfattet det, så er spillergruppa i sjokk i likhet med meg. Uansett vil jeg takke deg, og jeg håper det ikke er siste gangen du er treneren min, Pål. Så svarer Kåre, jeg fikk fyken. Og så svarer Pål, hvem faen, beklager ordet, det er det som står. Er det de tror de er dem som tar de avgjørelsene der? Hvor var vi i 2014, spørsmålstegn. Folk blir så historieløse at jeg blir kvalm. Uansett hva som skjer, så skal du vite at jeg står bak deg. Dette blir jeg trist av. Denne fremleggelsen medførte en provokasjon fra Rosenborg om å få se hele SMS-korrespondansen mellom Helland og Ingebrigtsen. Den har vi lagt fram, og da går vi til side 425 først. De her SMS-ene er lagt fram på en måte nå som er litt hulter til bulter, så det er en liten øvelse å følge den kronologiske gangen igjen faktisk. Men vi skal gjøre vårt aller beste. Så de starter på side... Det starter på side 425 nederst. Hei Kåre, først og fremst tusen hjertelig takk. Den har jeg jo lest på. Det går i motsatt retning, jeg har bare behov for å markere dokumentet. Ja, jeg skal prøve å gå gjennom det her ganske pedagogisk nå, sånn at vi får med oss gangen i det. Du starter på 422, så du nå på 4... Ja, 425 skal vi til først. Vi må se litt fra bak og fremover. Men nederst på 425 så starter den SMS-en som jeg allerede har dokumentert, ikke sant? Hei Kåre, først og fremst tusen hjertelig takk. Og så går vi til 426. Jeg forstår ingenting. Har du sluttet en vilje? Det har jeg lest opp, ikke sant? Man har fått fyken en skandale. Så går vi til side 424. 424. For ikke sant? Midt på side 424, man har fått fyken en skandale. Spiller ut på en sjokk, der jeg har lest. Uansett. Ikke sant? Bare gå litt lenger på side 425 nå. Ikke sant? Der ja. Jeg fikk fyken, ser vi. Det har vi altså lest opp. Da går vi til side 423. Ikke sant? Og der starter den, hvem faen er dem, tror de er dem, ikke sant? Jeg leste jo fra det, men nå får vi resten av den SMS-en, hvis vi bare leser derfra nå. Ikke sant? Hvem sånn og sånn, er det de tror de er, de som tar dem avgjørelsene, hvor var vi 2014? Folk blir så store, så det blir kvalm. Uansett hva som skjer, skal du vite at jeg står bak deg. Dette, og så går vi på neste. Så her blir jeg trist av. Og så kommer en setning fra en SMS-T som sendes senere på kvelden. 22.32 ser vi. Dere har klart å skape et sånt jævla. Og så må vi opp på side 422. Side 422. Og husk på setningen. Dere har klart å skape et sånt jævla samhold. Og der er vi. Dere har klart å skape et sånt jævla samhold i spillergruppa. At vi i gruppa skal få velta dere, beklager ordlyden igjen, jævla styre og få gjeninnsatt dere. Det er samhandling og lederskap det, skriver Pål André Helland. Og så svarer Kåre, tusen, tusen takk for støtten. Gå litt lenger ned på side 423. Litt opp der. Tusen, tusen takk for støtten. Du aner ikke, vi er på side 423 nå øverst. 423 øverst. Tusen, tusen takk for støtten. Du aner ikke hvor mye det betyr, skriver Kåre. Det var hele SMS-utvekslingen mellom Helland og Ingebrigtsen. Da skal vi se på Helland og Hoftun. Vi går til side 419. 419. Her ser vi torsdag 19. juli 1858. Altså, øverst er den fra 5. mai, den er ikke relevant. Men vi ser torsdag 19. juli 1858, så går vi videre nedover der. Så skriver Helland til Hoftun, jeg er helt målløs, klarer ikke å fatte og begripe hva det er som foregår. Tror styret at de spiller FM, det skal vel være football manager, jeg tillater meg å tippe det. Hvor var vi for 4 år siden?
Jeg setter umåtelig pris på jobben du og Kåre har gjort for klubben og på meg. Og er hovedgrunnen til at vi spillerne har fylt opp peishylla med trofeer og hjertet med minner. Jeg står bak dere to uansett. Og så går vi til side 420. Den samme sms'en, bare fortsett nedover. Jeg står bare uansett. Tusen takk. Og så svarer Hoftun. Tusen takk, Pål. Det varmer veldig. Det har vært en fornøyelse å være sammen. Og så går vi videre til 421. Tusen takk, Pål. Det varmer veldig. Det har vært en fornøyelse å være sammen med deg og dere de siste årene. Masse gode opplevelser og minner for resten av livet. Hils alle sammen og lykke til resten av sesongen. Skriv Hoftun. Og så kommer da den sms'en som også Ingebrigtsen fikk. Dere har klart å skape sånt jævla samhold. Vi gruppa skal få velta dere jævla styret og få gjeninnsatt dere. Det er samhandling og lederskap.